Jeg forstår at representant Gullvåg og en del av de andre representantene for de rød-grønne partiene er nødt til å dra ut i fantasienes verden og til Sverige, Nederland og andre land for å prøve å finne det Høyre som de ønsker å ha som motstander. Og det må jo tyde på at det Høyre som de ønsker å ha som motstander, klarer de ikke finne i denne budsjettinnstillingen eller i den norske politiske debatten. Men det burde ikke vært behov for å drive den type retorikk. En kunne heller diskutert de tingene en var uenige om. Et annet eksempel på dette er når statsråden selv snakker som om Høyre har brukt de bruddene på arbeidsmiljøloven som har vært i offentlig regi, både i virksomheter som regjeringen og statsråden selv har ansvar for, og i rød-grønt styrte Trondheim, som argumenter for å endre arbeidsmiljøloven. Det har ikke Høyre gjort. Tvert imot, de stedene der Høyre har hatt ansvar, har han tatt ansvar og sagt opp avtalen med de private som har brutt arbeidsmiljøloven, noe som står i grell kontrast til måten Arbeiderpartiets ordfører i Moss håndterte tilsvarende sak på. Det er også ganske spesielt at en kaller det for forakt for fagforeninger når Høyre ønsker noe lavere skattefradrag for fagforeningskontingenten enn det regjeringen gjør. Med tanke på at det nivået som Høyre foreslår i dette statsbudsjettet er på samme nivå som det var under Stoltenberg I-regjeringen. Da var det neppe forakt for fagforeningene. Men det at Høyre prioriterer andre former for skattelette enn skattelette til de som er medlem av en fagforening, men for eksempel bruker våre største skatteletter til de menneskene som har den laveste inntekten, innebærer en klar prioritering av at Høyre ønsker at det skal lønne seg mer å jobbe. Det er en politisk uenighet, en politisk prioritering, som en ikke burde hatt behov for å bruke begreper som forakt for. Blant annet så prioriterer også Høyre å bruke noe av disse pengene til å gi skattelette til mennesker som ønsker å støtte opp om annen type virksomhet, for eksempel gi gaver til ideelle organisasjoner som driver også et viktig sosialt arbeid i Norge. Jeg vil ikke kalle det for forakt i forhold til fagforeninger, men en annen form for prioritering. Så sier representanten Andersen at det er 30 000 som skal gå, flere som skal gå på sosialhjelp med Høyres forslag. Høyres forslag med overgangsstønaden er et bidrag til å styrke arbeidslinjen, fordi at vi ser at når mennesker holdes permanent ute av arbeid, så blir det vanskelig å komme tilbake igjen i arbeid. Og er det noe som gjør at barn i Norge vokser opp i fattige familier, så er det fordi de vokser opp med foreldre som ikke har en sterk tilknytning til arbeidslivet.